Hei alle sammen, vi er i Moss. Som sagt, klokka er to, eller litt over to faktisk. Jeg sover skikkelig lenge i dag. Jeg er fortsatt ikke helt i form, merker jeg. I dag spesielt så er jeg skikkelig slapp og... Ja, nei, bare er ikke helt i form. Noe som er litt kjedelig, for jeg skulle gjerne ønske at jeg hadde... mer energi enn det jeg har, men sånn er det innimellom. Man kan ikke ha masse energi hele tiden. Er det bare meg, eller blir man litt sånn smådeprimert første dagen etter at man kom hjem fra ferie? Jeg vet ikke, det var lang ferie, men jeg er litt sånn her i dag. Det er varmt og deilig i dag i hvert fall. Men vi savner å være på Stenaline. Det skal vi innrømme. Nå har vi vært og handlet for farmor. Dere ser kiwi-posen bak der. Og så skal vi bare opp til ho og pakke ut av varen og snakke litt med ho og trengte litt hjelp til PC-en og sånne ting. Vi har lyst til å sende Helle litt sånn en liten overraskelse. Ho er bare en helt utrolig morsom person, og jeg elsker å se på videoen hennes. Ho var i favorittene mine forrige måned. Så, og vi har nå drivet og snakket med henne litt på kommentarer og sånne ting, så vi har lyst til å sende henne en liten overraskelse. Så Guru er inne og kjøper en konvolutt og henter en pakke på posten. Og så får vi se hva vi gjør resten av dagen. Vi er litt daff i dag. Guru har ikke så veldig mye energi i dag, men nå har hun ikke vært helt i form. Men så har vi på en måte vært på Stenaline, så hun har kanskje liksom presset seg litt lenger enn det som hun skulle ha gjort, kanskje. Så hun har veldig lite energi i dag. Men vi får se hva som skjer. Nå kommer hun. Ja, takk skal du ha for hjelpen, Guro. Bare hyggelig. Nei, nå prøvde jeg også å sende en melding til, og den legger seg bare i utboksen. Det er akkurat som han ikke vil sendes. Dette blir første måltiden mitt i dag, og det er ikke bra. For klokka er 10:07. Jeg har gitt litt sånn, kjøpt meg en sjokoladen og sånn sjokoladegreier på båten i går. Så jeg har spist det, men det er ikke bra å ikke spise for nå, så da blir det litt kjøtt og... eggnudler, og så skal jeg ha løk og Little Ben's Sweet and Sour ekstra ananas saus på. Da er maten servert. Guru redigerer video om turen vår på Stenaline, så jeg har stjålet senga hennes i 2 sekunder. Selv om vi skal vel bytte plass nå snart, tror jeg, sånn at Guru kan slappe av litt, for hun har vært litt slapp i dag, som vi har snakket om tidligere. Jeg har spist middag, og det er egentlig det. Har virkelig ikke blitt så veldig mye annet i dag. Men det er greit, det er lov det. Vi har egentlig litt sånn helt glemt denne knebøy-utfordringen vår, så egentlig så skal vi ta, hvor mange sa du, Guru? 285 stykker i dag. Jeg tror ikke det skjer, nei. Jeg kan hende vi må fordele dem ut og så ta heller litt ekstra nå i de neste dagene, for jeg tror ikke jeg kommer til å orke å ta 205 stykker. Nei, 285 stykker på en gang. Så det er litt sånn fail sånn med en gang her, men vi skal hente dem igjen, og da er vi jo bare på right track, liksom, så da gjør det ikke noe. Da er det min tur til å ligge i senga mens Pia redigerer litt. Som jeg nevnte tidligere i dag, så har jeg hatt en skikkelig drittdag, for å være helt ærlig. Det er lov det.
Man har sånne dager innimellom. Jeg har bare hatt null energi i dag. Kjenner at jeg har vært i skikkelig dårlig humør, egentlig. Vært litt sånn smågrinete og sånn på folk. Og det er ikke noe hyggelig. Det er ikke noe hyggelig for dem, og det er ikke noe hyggelig for meg. Det er bare det at sånne dager kommer. Jeg har dem ikke så ofte lenger som jeg hadde før. Men det er viktig å si ifra. Jeg har lyst til å forklare det. Sånn at dere, hvis dere plutselig ser at jeg er veldig annerledes i en vlogg, da, så er det ikke fordi at jeg kjeder meg eller ikke vil vlogge. Det er bare at humøret er ikke som det skal. Natta! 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 Vi har nå sittet i de siste, hva da, 4 timene. Og redigert video fra Stena Line. Vi er fortsatt ikke ferdig, som du så med mikrofonen til Guro. Så er det en grunn til at hun har den, for hun må legge over noe voiceover i den videoen. Vi vet ikke helt når den videoen om Stena Line kommer ut. Vi har laget en video til med litt sånn rundtur av båten, på en måte. Ja. Vi vet ikke helt når den kommer ut, men vi styrer selvfølgelig fra. Mm-hmm. Gud, så trøtt jeg ser ut. Herregud. Yes, men vi får avslutte her, og så får vi håpe at morgendagen blir litt mer spennende. Ja. Tusen takk for at dere så på. Tusen takk for all støtte og alle koselige kommentarer. Vi setter veldig pris på det, og dere. Så tusen takk. Natta! Natta!